Hva er nytt om Fornebubanen i revidert? Den kommer vi tilbake til en egen sak. Vi jobber nå på spreng med å legge frem en sak som skal behandles først i byråd, og så skal bystyret og fylkestinget i Viken også ta stilling til det prosjektet. Og da vil vi redegjøre for ulike alternativer, både gå videre med prosjektet sånn det er, eventuelle kutt, som å ta ut stasjoner for eksempel, og det alternativet å stanse prosjektet. Og hvilke konsekvenser det vil ha for kollektivtilbudet i byen, for byutviklingen og miljø og klima og andre effekter det vil ha. Så det må jeg nesten komme tilbake til. Kan du si noe nå om hva du vil anbefale? Det kan jeg ikke si nå. Det må vi behandle i byråd først.